Har du noe spørsmål? Bruk hashtag spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny spør Kasper. Og i dag så skal vi spare på litt spørsmål, så la oss begynne. Første spørsmål er: er det ofte du blir leid til å filme for folk? Det er ofte, det er innimellom. Jeg er noe som heter freelancer, det vil si at folk ringer meg, og da drar jeg ut på oppdrag når folk ringer meg. Dette er ikke noen fast jobb, men jeg har av og til oppdrager, det har jeg. Det er ikke hver dag, men av og til. Hvorfor streamer du på lørdag? Jeg streamer på lørdag fordi jeg synes helg er en passende tid, og at jeg føler at det er litt lettere for meg å da kunne sette meg ned og streame litt lenger da, enn jeg kunne gjort i ukedagene. Gikk du på noen sport når du var liten? Ja, gjorde jeg faktisk. Jeg gikk litt på fotball, og nå er jeg ikke glad i fotball da, men jeg gikk fotball. Men så gikk jeg også litt på tennis og innebandy faktisk. Blir du ikke lei av Pokémon Go? Jo, jeg blir litt smålei av Pokémon Go. Ikke fordi Pokémon Go er veldig, veldig dårlig spill, men jeg blir lei fordi jeg føler at det er veldig mye det samme nå. Jeg har gjort det veldig mye. Nå har jeg gjort det nå 93 episoder, 92 episoder med Pokémon Go. Pluss at vinteren kommer nå, og da drar jo gleden veldig fort ned på vinteren. Så det blir mye mindre Pokémon, men når generasjon 2 kommer ut, og hvis det kommer ut på sommeren, så blir det tilbake til litt mer Pokémon-video. Hva ville du gjort hvis du ikke var YouTuber? Hvis ikke jeg var noen YouTuber, så hadde jeg nok gjort det jeg egentlig pleier å gjøre ellers. Det er å bare spille litt, se på YouTube, streame litt, og ja, være med kjæresten, egentlig. Hvor høy er du? Jeg har alltid hatt et mål å bli 1,80. 1,80 har vært en drøm ganske lenge, og jeg må si sånn at det målet klarte ikke jeg nå. Jeg har stoppet å vokse nå, og jeg er 1,79. Hermer du etter Truls? Nei, jeg hermer ikke etter Truls. Det er mange som kanskje føler at jeg gjør det, som heter Spørre Kasper. Dette er en Q&A, greit nok det. Jeg kaller den Spørre Kasper, ikke fordi Truls bruker Spørre Truls. Forskjellen med Truls sin og min, det er at jeg svarer litt ekte, altså mer ærlig da, uten noe humor, mens Truls har 99%. Når det kommer til å være ærlig spørsmål. Så nei, jeg hermet ikke etter Truls. Hvor i Thailand er du fra? Jeg er fra Bangkok. Bangkok. Hva ville du jobbet som når du var liten? Jeg har alltid hatt en drøm å bli pilot når jeg var mindre. Jeg fant ut veldig fort at jeg ikke kunne gjøre det, fordi litt skole og litt sånne ting og bakgrunn. Men det var egentlig pilot. Sånn, jagepilot var en ting, men også det var å være... Egentlig bare vanlig å være flypilot. Det er egentlig bare drømmen min da, når jeg har jobbet med da. Da får jeg drømmen også da. Det var alle spørsmål for i dag. Ikke glem å skrive hashtag spør Kasper og ditt spørsmål, så kanskje den blir med neste gang. Ta og like videoen. Hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe å lure på. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det.